Dette er jonglering med tre baller. Og det er mange måter å jonglere på. Hvordan kan vi egentlig forstå hva som skjer, og hvilke jongleringsmønstre er det som finnes? Dette her er essensen i matematikk. Vi tar noe, vi representerer det, vi gjør noen antakelser, og så ser vi hva som skjer. Ideen er nå at vi setter tall på kast. Her har vi en ball, og dette skjer når vi jonglerer en ball, med annenhver hånd og i et jevnt tempo. Fordi det er dette som skjer, kaller vi dette ofte for en ener. Hvis du har to baller og kaster med annenhver hånd i et jevnt tempo, så skjer dette. Og dette her kastet kalles et toerkast. Dette er en passiv toer, og dette er en aktiv toer. Når jeg jonglerer med tre baller, så kaller vi kastene treerkast. Dette her kastet kalles treerkast. Her ser vi at den gule ballen blir kastet hver tredje gang jeg kaster noe. Jeg kaster 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, gul, rød, rød, gul, rød, rød, gul, rød, rød. Og sånn fortsetter det. Hvis jeg jonglerer med fire baller, så kaller vi kastene firerkast. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Nå har vi satt tall på kast, og vi kan begynne å lage mønstre. For eksempel kan vi jonglere 3, 1. Vi kan jonglere en treer som går sånn, og en ener som går bort sånn. Da får vi 3, 1. Og hvis vi fortsetter med det, får vi dette mønstret her. Men vi har også lært å jonglere 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Hvis vi setter sammen 3 og 1 med 2, får vi dette her. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Hvis jeg gjør det med to farger, får jeg dette her. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Vi ser at den røde ballen alltid er en 3-er, og vi ser at den gule ballen bytter mellom å være 1 og 2. Og med tre baller kan vi jonglere 3. Vi kan også jonglere 4-4-1. Og nå kan vi sette sammen 4-4-1 med 3 og få 4-4-1-3. Firerne går rett opp og ned som to røde kolonner, og den gule ballen bytter mellom å være 1 og 3. Dette er altså 4-4-1-3, 4-4-1-3. Gjennomsnittet av siffrene i et jongleringsmønster er alltid lik antall baller. Her har vi to baller. Dette mønstret kalles 3-1. Gjennomsnittet av 3 og 1 er 2. Nå jonglerer vi 4-4-1, og gjennomsnittet av siffrene, gjennomsnittet av 4 og 4 og 1, er 3. Og da blir det 3 baller. Ikke alle tallsekvenser er jonglerbare. Du kan ikke bare sette masse siffre etter hverandre, og så kan du jonglere det. For eksempel går det ikke an å jonglere 3-2-1, eller 4-3. Men det går an å jonglere 1-2-3. La oss se på det. Dette her er 1-2-3. 1, 2, 3 er det samme som 3, 1, 2. Dette notasjonssystemet, dette symbolspråket, kalles for siteswap, og det ble funnet opp på 80-tallet mange forskjellige steder i verden samtidig. I dag brukes det av omtrent alle jonglører. Jonglering er et veldig godt eksempel på akkurat det som skjer i matematikk. Vi ser et eller annet ute i verden, så representerer vi det med et eller annet symbolspråk, så finner vi kanskje noe nytt som vi ikke hadde sett før, fordi vi forstår ting bedre. Og det har vi sett nå, også med jonglering.